frikjent av Ole Christian Ellingsen. Inn på Nasjonalbiblioteket i Oslo kommer en eldre kvinne med en eske. Den overleverer hun til Rakel Meier, får en signatur og forsvinner. Rakel er litt forsiktig når hun åpner denne esken. I disse terrortider så vet man jo aldri. Men inni esken ligger noe helt, helt unikt. Nemlig skrinet til en av verdens mest kjente bøker, Book of Kells. Og dette skrinet har vært savnet i over 1000 år. Dette er en verdensnyhet, og journalisten Erik Engum ser her en mulighet til å komme tilbake på gamle høyder. Han oppsøker Rakel hjemme for å få et intervju med henne. Rakel er uforstående til hvorfor nettopp hun fikk overlevert dette skrinet. Hjemme på veggen hos Rakel henger et familiefotografi. I bakgrunnen der så er det et maleri som i dag henger på Nasjonalgalleriet. Rakel er av jødisk opprinnelse, og journalisten får her ferten av en ny potensiell sak om hvordan dette maleriet havna på Nasjonalgalleriet. Trådene i begge disse sakene går tilbake til 2. verdenskrig og til profilerte og dekorerte motstandsforkjempere. Og for noen så er det fortsatt viktig at familiehemmeligheter forblir nettopp familiehemmeligheter. Og disse to sakene blir både mer kompleks og farlig enn det journalisten og Rakel kunne forutsi. Parallelt med dette så får vi noen korte glimt av den reisen dette skrinet har gjort. Fra klosteret på Hebridene på 800-tallet, via Irland, nedover i Europa, og da til slutt i Norge i vår tid. Dette er en historie som er spunnet rundt faktiske hendelser og faktiske personer. Ellingsen han skriver godt og medrivende, og jeg liker persongalleriet. Og det er jo interessant, for det var jo noe som skjedde med jødenes eiendeler under krigen, om ikke nødvendigvis slik Ellingsen skriver i denne boka. Dette er en kompleks historie, så jeg får litt assosiasjoner til Stig Larsson, uten at han er noen ny Stig Larsson av den grunn. Dette er en lettlest, interessant og spennende krim, vel verdt å lese.